Roger Naustdal, det ender 1-1 borte mot Sverresborg. Hvor godt fornøyd du med det? Ja, så resultatet noe en ting, men jeg synes jo i dag at vi tar et steg fram. Vi spiller jo med noe av det yngste snittalderen som noensinne har vært på Rosenborg 2 i siste kampene, og jeg synes vi fikk noen positive svar mot Strinje, men ja, litt mer positivt i dag. Og så selvfølgelig ganger en litt at vi har et veldig ferskt lag, da, fordi at vi ønsker å dominere og prege kampene mer enn vi gjør akkurat nå, men vi må ikke glemme snittalderen på laget. Du har aldri fått noen særlig god hjelp fra A-stallen til Rosenborg i år, og i dag er jo ingen. Nei, det er jo i utgangspunktet det at vi spiller uten A-spillere, så kommer det jo noen en annen gang innimellom, men utgangspunktet så skal vi greie oss på egen hånd, og sånn sett har det blitt litt ekstra tøft nå når mange av de eldste juniorene er skadet. Men du ser at når de får kamper, så vekster de kamp for kamp, og jeg synes vi tok et steg fra Strinjheim-kampen sist, og forhåpentligvis tar vi enda et steg neste match nå mot Kolstad. Nå er situasjonen sånn at Rosenborg er jo nedi der. Det er vel med ett poeng nå, så er det vel ett poeng foran Steinkjer på nedrykksplass. Men det er jo ikke tabellen som er så viktig for Rosenborg, men det skal jo prøve å holde oss i hvert fall. Ja, vi må holde oss på nivået her. Vi kan ikke spille noe lavere enn det. Men altså, vi stresser ikke mye med det. Vi tror vi skal holde bra kontroll på det, og så får vi ellers se det positive at vi får sluppe til veldig mye unge gutter nå, som forhåpentligvis klarer å bruke det som en god utviklingsarena, så vi får enkeltspillere som blomstrer og kan ta steg inn mot A-laget. Sportslig utvikling for unge gutter, det er det som er hovedmålet til andre laget? Ja, det er jo helt klart det. Det er jo litt i den erkjennelsen, det er flere ting det, men det er jo litt i den erkjennelsen at vi ikke spiller med så mye A-spillere også, at det er en fin og tøff arena for veldig unge spillere. Det er jo fra det alle, du blir jo litt, spesielt dem som er førsteårs junior, møter jo litt seniorfotballen her, men nesten litt som å møte veggen i forhold til det litt mer pene og pyntlige spillet som foregår i de aldersbestemte seriene. Så det er veldig gode erfaringer å få kjenne på den kynismen som man plutselig møter i seniorfotball. I fjor var det andre versjon. Ble det for høyt nivå til Rosenborg og ungguttene der? Altså, all den tid, sånn som du sa, at vi spiller med nesten uten A-spillere, så er det i utgangspunktet litt for høyt nivå. Det skal ha et veldig, veldig godt juniorlag til for å beherske den gamle andre versjonen. Det nivået vi er på nå, derimot, mener vi at et litt mer voksent og mer erfarent juniorlag enn vi kanskje har spilt med de siste kampene, bør håndtere det nivået og kunne ta 3 poeng på egen hånd. Årets tredje versjon er spissa, det vil si at det er hardere kamper og matcher. Føler du det som spiller, nei, som trener, at det er hardere i tredje versjon i år enn for 2 år siden? Ja, så det er ingen tvil om, og nå hadde jeg Rosenborg 3 gamle tredje versjon i mange år, og det nivået kan ikke sammenlignes. For altså, det er jo bare topplagene igjen fra en divisjon, og hvis man skal sammenligne med et nivå fra gammelt av, så vil jeg si at det her minner mest om den gamle andre divisjonen som vi hadde for en 15-16 år siden, når det var 8 avdelinger på landsbasis. Og det er jo kanskje sånn det stemmer med systemet som det er satt opp på akkurat nå. Hva er det på dette nivået her Rosenborg 2 bør være og skal være? Altså, jeg tror jo med dagens tilnærming så er det her det veldig riktige nivået. Så kan man jo selvfølgelig være interessant og tenke på hvordan en mix med unge A-spillere og noen få juniorer, sånn som Odd og Vålerenga gjør, kunne jo vært artig å se hvor man gjorde det på nivå over, men med dagens tilnærming så er det ikke noe tvil om at det her er det riktige nivået. All den tid vi stort sett spiller med et rent juniorlag og kanskje til og med et ungt juniorlag også. Kunne du ønske deg noen unge A-spillere på laget for å dra dem opp? Altså, det er jo tosidig det der. Nå får jo 11 mann spill hver eneste gang, men det er klart, det har jo noen gunstige bieffekter det også, i forhold til at man får, altså for å bruke uttrykket fra gammelt, får mesterlærere på laget, som allerede er på det nivået som de her guttene sikter seg mot. Det er jo veldig sunt å spille sammen med det. Så i det lyset så kunne man jo gjerne tenkt seg at det kom noen innimellom. En spiller som Botheim, han satt på benken til A-laget i går og ikke fikk spill. Han var skuffet at han ikke fikk komme inn og fikk debuten i Eliteserien. Hvorfor ikke han med i dag? Nei, han har jo ferie han også, sånn som resten av dem som følger A-laget. Så han må få seg noen dager fri, selv om det her er gode kamper for folk i andres posisjon. Så ble ikke han med til fredagen heller mot Kolstad? Det blir en neppe. Det er som personlig som trener for Rosenborg 2, hvor artig er det å
følg deg unge guttene gjennom hele veien. Ja, det har jeg synes har vært kjempeartig fra den dagen jeg startet i Rosenborg, og det synes jeg fortsatt, og det jo litt, man brenner jo for å både fotball, men det, og i tillegg det å jobbe med de unge guttene her som vil så mye og vil opp og frem, det drømmejobb det. Og hvor lenge vil vi ha deg i Rosenborg? Nei, det litt vanskelig å si, for jeg kan godt gjøre det her i mange, mange år, for jeg trives veldig godt med det. Samtidig så har jeg jo for så vidt personlige ambisjoner og tror jo at det kan være en viss interesse for meg, i hvert fall hvis jeg melder meg litt på, så det veldig vanskelig å si. Har det veldig fint som jeg har det, samtidig som jeg har noen personlige ambisjoner som hvis det kommer et spennende tilbud, så kan jeg noe enn at jeg hopper på det. Et sånt tilbud kan være sånn som du hadde i vinter med fra Bodø Glimt, da var du jo aktuell der. Ja, det var jo det, og det er jo sånne type ting som man selvfølgelig vil vurdere hvis det skulle komme noe lignende ved neste korsvei. Hvis du ser på årets 2017 for andre laget, vi har ikke vunnet en eneste bortekamp. Er det tilfeldig? Nei, det tror ikke jeg er helt tilfeldig. Fordi at bortekampene er tøffere. Vi er jo et lag som kan jo si primært har ferdighetene som våre styrke kontra motstanderen, og det er alltid litt vanskeligere å få i gang balltempoet på bortebane. Da blir det gjerne mer fysisk, sånn som du så her i dag, og sånn som det var mot treff for en par uker siden. Og da hvis vi klarer å spille over motstanderen og heller får det der dødballtrykket som vi får i perioder imot oss, det er litt krevende for et veldig ungt lag. Så det er nok ikke helt tilfeldig. Kampen til fredag, hjemme mot Kolstad, det blir et topplag. Sveitsborg er jo under Rosenborg og kjemper mot Nedrykk. Blir det en helt annen kamp hjemme mot Kolstad på fredag? Nei, jeg tror ikke det blir så veldig annerledes. Selvfølgelig Kolstad er nok et knepp eller to fra Sveitsborg, men det er jo ikke først og fremst uansett ferdighetsnivået i motstanderen som er vår største utfordring. Det er jo det her med å matche fysikken, og det tror jeg blir omtrent det samme mot Kolstad som det ble her, selv om de kanskje er et lite hakk over eller to. Den mentale biten for unge gutta, er det bedre for dem å spille og kjempe i tredje divisjon enn et hakk lenger opp, hvor de antageligvis ville ha blitt overkjørt i større grad? Ja, ingen tvil. Det er veldig sånn tærende. Vi har jo vært borti det noen, ja, både enkeltsesonger og egentlig enkeltkamper i alle år, at du blir merket at du blir alt for lett og for liten, og det er veldig sånn tærende på moralen, spesielt hvis det skjer flere ganger på rad, så er det mye riktigere å spille på et nivå der du er med å fighte om poengene og spille jevne og tøyte kamper, og jeg holder helst før hjem litt. Hvilken dialog har du oppe mot Kåre og Erik på A-laget oppe mot hvilke spillere som kan være aktuelle for enkeltkamper i tredje divisjon? Av hvem A-spillere som skal spille med nå? Nei, det bestemmer de 100%. De må disponere sine spillere. Men spillermessig, hvordan du skal spille i tredje divisjon, har de noen føringer på formasjonen og hvordan dere skal spille? Vi har jo i hvert fall en ganske klar forventning om at vi spiller relativt likt. Det er jo helt naturlig, og så kan det jo være små nyanser som både vi og A-laget gjør i forhold til at man må jo tenke litt på motstanderen, hvordan kampbilder du forventer og sånne ting. Så ikke man liksom går seg helt blind på en fast spillestil heller. Men i all hovedsak så skal du kjenne igjen de lagene også, og det håper jeg og tror at folk gjør. Da takker jeg for intervjuet, og så lykke til videre. Jo, tusen takk for det. Bare hyggelig.